Hallo, Rona. Og i dag skal vi snakke om figurtall. Og du husker gjerne at vi sitter på figurtall tidligere også. For det gjorde vi i 7. klasse, da hadde vi om figurtall. Og jeg har også lagt andre videoer om figurtall, så du kan gå og se for å se andre eksempel på figurtall enn dem skal gå gjennom i denne videoen. I 7. klasse så viste vi at vi kunne bygge figurtall på mange ulike måter. Her brukte jeg Duplo, og så viste jeg også med fjørstikket hvordan du kunne lage ulike typer figurtall. Så hvis du lurer på hvordan det var på den videoen, så kan du gå tilbake og se det nå. Den er like aktuelle i dette kapitlet, så det var i 7. klasse. Så kan du også se og studere de oppgavene i 7. klasse på en annen måte enn det vi gjorde da for 2 år siden. Her har jeg funnet frem et type figurtall, en utvikling av en geometrisk rekkefølge. Og vi ser hvordan dette eksempelet mitt, hvordan den auger. Vi ser det første tallet mitt her, det er 1. Og så ble det neste tallet, til og med 4 der. Så auger det opp på denne måten. Og disse tallene her, de kjenner du gjerne fort igjen. For her har vi 1 og 4 og 9. Og hva type tall er dette? Hvordan finner vi det fjerde tallet, det fjerde hvordan finner vi K4 her, uten å telle alle? Ja, du har gjerne sett allerede. Vi tar antallet som er på bunnen, og så ganger vi det med seg selv. Så 4 ganger 4 her gir oss 16. Så i dette tilfellet her, så vil det være ganske enkelt for deg å få ut med en kalkulator alle typer K-tall. Hvis jeg hadde gitt deg her, for eksempel K, la oss si 100, K100, så hadde det vært ganske kjapt å funne ut hvordan jeg skulle ha funnet det tallet. Men kan du se på det? Hvis jeg hadde hatt 100 her, borte ved der, 100 stykk, og så hadde jeg hatt 100 oppgjørende her. Så måtte jeg ha gangt 100 på 100 for å få 10.000. Og det hadde vært ganske enkelt. Det jeg gjorde nå var at jeg kom med en eksplisitt formel, en direkte formel, for hvordan jeg finner kvadrattallene mine. For K her, den står i grunn for kvadrattall. Så K av N, N det er liksom figurtall nummer 8, den er alltid lik N gange N. Så, eller N i andre, om du vil. Så her i dette tilfellet så vil denne direkte formelen være enormt enkel å finne frem. Vi ser på et dømme til her. Og dette her, det kaller vi ikke for et kvadrattall, for vi har ikke her kvadrattallet, men vi kaller det for et rektangeltall. Så dette er en enkel versjon av et rektangeltall, og alle rektangeltall er for så vidt ikke vanskelige, men dette er den enkleste typen. Og igjen her så ser du at vi har 2 og 6, og som, ja, den neste ser vi, den er ikke automatisk, men vi ser at vi får 4, 8, 12 der. Og så har vi videre her med 20, 5 og 5 og 5 og 5. Ganske enkelt her også å se hva rektangeltallet er. Så jeg kan fort skrive ned her, ja, 4, 2, 6, 12 og 20. Så igjen er det en enkelt sammenheng mellom figurtallnummeret og figurtallet. Så, men her var det ikke like enkelt som sist. Det var faktisk enklere med kvadrattallet. For der kunne jeg bare ta figurtallnummeret 1 her og gange med 1, eller 2 her og gange med 2. Så ganger den med seg selv. 2 ganger 2, 3 ganger 3, og så videre. I figurtallnummeret her, i rektangeltallet, så ser vi at den første, den ene, den representerer, kan man si, høyden her. Sant? Så her har vi, det er der vi har enen. Den kommer igjen der. Mens her kom enen igjen både i høyden og i bredden.
Så her må vi på en annen måte finne ut hva den eksplisitte formelen er. Vi kan ikke bare skrive n gang n. Så hva skal vi skrive her da? Ja, vi ser at figurtallet 1 finner vi igjen i høyden. Så her er den 2. Og her er høyden 3, og så videre. Men bredden på rektanglet er alltid 1 mer enn figurtallet. Så her er vi 2, og 3, og 4, og 5. Og dermed så kan vi finne den direkte formelen. Prøv å skrive ned før jeg gjør det. Direkte formelen må være høyden gange bredden. Og bredden er alltid 1 mer enn høyden. Så da får vi denne formelen her. N gange n pluss 1. Eller hvis du rekner ut parentesen, så er det n gange n, det er n i andre. Husk på at vi lærte å rekne med parenteser sist gang også. N gange n, det er n i andre, pluss n. Så dette vil være rektangeltallet. De figurtallene du vil oppleve å arbeide med på ungdomsskolen, de vil være av denne kompleksitetsgraden. Vi skal ta det ett hakk til før vi gir dere, og skal du få en oppgave til slutt. Men du får ikke de mest avanserte figurtallene, så du gjerne kunne komme på og konstruert selv. Men prøv gjerne, men det du vil få, det er en sammensetning av disse typer figurtall som vi ser på nå, eller liknende figurtall. Så auger vi et fast mønster eller et fast tal. Så det var den. Den er litt vanskelig, men det er viktig å se hvordan vi lager denne direkte formelen. Denne eksplisitte formelen. Det er direkte formelen av noe. Kn er lik n i andre, og Rn er lik n i andre pluss n. Eller n gange n pluss 1. Så la oss se på et eksempel til. Så vi begynner med 1, og så lager vi sånne trikanter som dette her. Så vi legger alltid til en mer enn det, sier Vorten, for å få det neste tallet. Og dette er et kjent figurtall, og at det er enormt mye brukt. Enten så ser det ut sånn som jeg demonstrerte eller tegnet opp her, eller så kan det også se ganske annerledes ut. Og så lurer du på, er dette her trikanttall? Ja, så må du identifisere det. Men trikanttall, de er populære, de må du følge godt med på, og vær med nå når vi skal finne ut hva den rekursive formelen er, jeg skal forklare hva det er for noe, og den eksplisitte formelen, eller direkte formelen. Så her med trikanttall 1, den er lik 1, den er grei. Og så med trikanttall 2, den er lik 3. Men merk deg hele tiden, hva er det 1 er for noe? Hva er det 2 er for noe? Ja, det er enten her bredden eller høyden. Men vi kan ikke ta bredde ganger høyden når vi skal finne trikanttall. Så vær obs på hva er det dette indeksnummeret står for. Okay? Så med trikanttall 3, ja, den ligger 6. Og trikanttall 4, den ligger, det var 6, og så er det 4 til, den ligger 10. Ok. Så denne er det ikke så enkelt å si når vi har trikanttall 4, så er summen lik 10. Eller hvis jeg hadde spurt deg hva er trikanttall 100, så er det bare vanskeligere å finne det ut, bare med en direkte formel som du ser umiddelbart. Her er det litt vanskeligere. Men det er viktig det her at vi ser på den likevel og forstår hva det betyr. Men vi skal se først på den rekursive formelen. Så vi bruker den rekursive formelen her, for det er litt vanskeligere å finne den direkte formelen. Så den rekursive formelen, det betyr, hva er det neste trikanttallet? Så hvis jeg bare sier deg hva det tiende trikanttallet er, sier jeg at det er 55. Så skal det hjelpe deg til å finne det 11. Så du sier, ja vel, hvis det tiende trikanttallet er 55, så da må det 11. trikanttallet være hva for noe? Ok, så det er, sant? Hvis du kan vite hva det forrige trikanttallet er, så kan du si hva det neste er. Det er det vi bruker rekursiv formel til. La oss se hvordan det var det utviklet seg.
Så 1, 3. Hvordan kom vi til 3? Ja, vi hadde 1, og så la vi til 2. Ok, når vi hadde 3, så hva gjorde vi for å komme til 6? Ja, vi la til 3. Hva gjorde vi for å komme til 10 når vi hadde 6? Ja, vi la til 4. Og vi ser at vi legger til indeksnummeret vårt hver gang. Så først legger vi til 2, så legger vi til 3, og så legger vi til 4. Så vi studerer hvordan figurtallene våre vokser. Så her vokser det med 4, det vil si her vokser det med 11. Så trekanttall 11 er lik trekanttall 10 pluss 11. Eller jeg kunne ha skrevet trekanttall n for et hvilket som helst trekanttall er lik det forrige trekanttallet, og bær med meg her nå, så dette betyr akkurat det samme som det er før, bare at nå har jeg det, skrevet det generelt, pluss indeksen til det nåværende trekanttallet. Så dette er en rekursiv formel. Jeg studerer utviklingen av trekanttallet. Ja, men så sier du, men jeg har ikke lyst til å ha en rekursiv formel. Jeg ønsker å ha en direkte formel som forteller meg, hva er dette trekanttallet? Hvordan finner jeg trekanttall nummer 1000 uten å måtte tegne opp hele greia, eller uten å finne de 999 første trekanttallene? Ja, da må vi gjøre noe smart. Vi må studere hvordan er det trekanttallet er bygd opp. Så jeg kan ta et trekanttall, for eksempel om jeg tar trekanttall 2. Det er bygd opp sånn at det er en oppe, og så er det to under. Ok? Og så kan jeg si at, ja, hva hvis jeg tar to trekanttall? Jeg tar et trekanttall til. Et trekanttall til, og så setter jeg det på hovedet. Oppå det første trekanttallet. Sånn at de går ihop som et rektangel. Ja, da kommer vi jo tilbake til rektangeltallet. Ikke sant? Da ser vi at vi har funnet et rektangeltall. Rektangeltall 2 i dette tilfellet. Men trekanttall 2, det er jo ikke lik rektangeltall 2. Men det er dobbelt så mye. Her er jeg dobbelt så mye som jeg ville hatt med trekanttall 2. Så derfor kan jeg ta trekanttall 2 lik rektangeltall 2 delt på 2. Halvparten er trekanttall 2. Og rektangeltall 2, hvordan var det når det fungerte? Ja, det må vi gå tilbake inn og se. Det var 1 gange 1 pluss 1, eller 1 i andre pluss 1. Så det vil si at dette her er lik 1 gange 1 pluss 1 delt på 2. Så det er formelen for trekanttall. Alle trekanttall, ikke 1, da skulle det være 2 her da, altså ja. Unnskyld, så vi skulle hatt altså trekanttall n er lik n gange n pluss 1 delt på 2. Så det er trekanttallet. Ok, da håper jeg at du var med på det jeg snakket om der, om trekanttallet. Det er enormt viktig å forstå litt av det. Da skal du få en oppgave av meg her til slutt, og det er denne her, og jeg forstår at det er litt dårlig tegning, men jeg har mine figurtall her, og dette er en annen type figurtall. De er heller ikke bygd opp av de figurtallene vi allerede har arbeidet med. Det skal vi få gjøre på skolen i morgen. Men det er en sekskant, så utvider seg i tre retninger. Så figurtallet 1 er denne. Figurtall 2, da en utvider seg her, og figurtall 3, da utvider han seg en til, og sånn fortsetter han. Og jeg vil at du skal finne den rekursive formelen for dette figurtallet.
og den eksplisitte formelen, altså direkte formelen. Jeg ønsker deg lykke til med oppgaven.